fast vi er boksen. Det er sinnssykt mye folk der, egentlig. Egentlig pleier jeg å ta avmeldinger, men det er ikke litt svårt der. Det er helt forholdsvis sånn, så akkurat i dag, så er det dessverre det. Det blir noe sånn synkt opp med publikum. Det er mellom 30 og 40 000 mennesker der ute. Og det er helt sykt. Vi en blå stein, ville bare påpeke byen her og få feil. Å nei, 80 dager regn, og vi elsker det. Regner med at ingen regner vekk, de forventer mer. Kom an, jenter best når de skarer på R-en. Skarer skulle helst at en jente får tenkt. Tusen takk! Vi er på flere av oss her. Og med oss på denne låten, så er selveste Myra Blåse! Jeg jo, jeg våkner og ønsker jeg kunne ta fri. Jeg ser på klokken og røsker en rullegardin. Men det er sette limo en kong. Det er full, full fest for vikarene også. Og beviser en big format som reklamen du ser i en kinosal. Hæ, blir sløve når dagen er varm. Så det minus, og vi tar det fra start, kom an. Publikum. Det var helt vanskelig. Alle, det var helt vanskelig. Det var helt crazy.